heter Siri. Jeg jobber som veterinær i oppdrettsnæringa i Midt-Norsk Havbruk. Jeg meldte meg inn i Norges veterinærforening fordi at jeg får et godt faglig utbytte. Mange kollegaer rundt meg som gir støtte og alt det som trengs. Og pluss at de hjalp meg å komme inn i en god arbeidssituasjon.